Vi skal se på hvordan Word kan hjelpe deg med utformingen av en forside i Word. Vi har nemlig en egen tjeneste for det. Vi går på skillekortet Sett inn, og lengst til venstre har vi et valg som heter Forside. Trykker jeg på pil nedover her, så har jeg mange forskjellige valg å velge mellom. Jeg klikker på en av de jeg måtte ønske å bruke, kommer inn, og da er det å fylle ut disse områdene med passende titler. Jeg klikker inn og skriver den teksten jeg måtte ønske. Vit at denne teksten er forhåndsformatert på utseende. Når du er ferdig med forsiden, så er det bare å bla seg ned og trykke på neste side og fortsette å skrive ditt dokument.